Året 2011. Lundin har gjort storfunnet Avaldsnes I nærheten. Nå bor Equinor Aldus Major South på Utsirahøyden. Her ble første brønn boret allerede I 1967, den tredje på norsk sokkel. Nei, vi trodde ikke at det skulle mulig å gjøre så stort funn igjen, og spesielt ikke I et sånt modent område. Ja, der ser man at det lukter godt. The smell of money, som vi sier ibland. Ja, dette det største funnet jeg har gjort I min karriere, og jeg har jobbet I 25 år nå. Og mest sannsynlig så kommer jeg ikke finne noe større, utan det her blir det største. Det lukter som en bensinstasjon. Der ser man oljen som rinner ut. Ja, det var gøy å være med på, måste jeg si. To store funn har blitt til ett digert oljefelt. Det største siden 80-tallet. Ja, nå befinner vi oss på kjernelagret på Forus. Og her har vi lagt ut noen av Johan Sverdrup sine kjerner. På Johan Sverdrup så har vi jo veldig gode egenskaper. Faktisk ekstremt gode egenskaper. Det vi kaller champagnekvalitet. Feltet svært lønnsomt og skal skape enorme verdier og arbeidsplasser I 50 år. Det jo litt vanskelig å forstå hvor stort det og vi blir jo litt fartsblind, det skal vi være helt ærlig å si. Og det det tredje største oljefunnet på norsk sokkel I dag. 5. oktober 2019 startet produksjonen fra Johan Sverdrup fase 1. Nå starter vi opp Johan Sverdrup fase 2-prosjektet. For å ta ut det fulle potensialet av et reservoar som har 2,7 milliarder fat utvinnbare reserver. Prosjektet består av en ny produksjonsplattform, 5 subsea brønnrammer, 28 brønner, en ny strømforsyning fra land, en ombygging av stigerørsplattformer, og I tillegg legger vi et nettverk av fiberkabler over feltet, som vi kan overvåke reservoaret. Den norske andelen på prosjektet over 90%. Det vil si at over 90% av regningene kommer fra et norsk selskap. Mange av dem var også med på fase 1, som for eksempel Able. Her I Haugesund så bygger vi nå den femte plattformen til Johan Sverdrup-feltet. Og det en prosessplattform. Den største byggeklossen, hovedramma, ble bygget på Ables verft I Thailand. HVDC-modulen, som tar imot kraft fra land, omformer den og sender den videre, ble bygget I Spania hos Navantia. Høsten 2020 kom den til Norge for å bli utstyrt og ferdigstilt I Haugesund. Corona har truffet oss som alle andre, og vi hadde en 5 ukers nedstengning på jarden hos Navantia I Cadiz. Så derfor er det ekstra kjekt å se at modulen til kai her I Haugesund nå. I mai møttes modulene I Gismarvik, sør for Haugesund, for å bli satt sammen til ett plattformdekk. Daven der henger han. Ja, dette synet her det bare helt, helt fantastisk. At vi klart å komme så langt under de forutsetningene som har vært spesielt siste året, det bare helt utrolig. Tilbake I Haugesund ble alt koblet sammen, ferdigstilt og testet. Også den femte plattformen på Johan Sverdrup-feltet fikk stålunderstell fra Aker Solutions I Verdal. Stigerørsplattformen, som allerede står på feltet, fikk et påbygg I fase 2. Den nye modulen kommer fra Aker Solutions på Stord. Teknip FMC med underleverandør Agility leverte brønnrammer fra Tønsberg og Skien.
Ja, på Johan Sverdrup fase 2 så skjer det veldig mye på havbunnen. Så I år så har vi allerede installert 5 bunnrammer. Så nå vi sånn sett klar for boring. Subsea 7 har hatt ansvaret for rørlegging og marine operasjoner. Alcatel leverte seismiske kabler, og NKT leverte den nye kraftkabelen til feltet fra Haugsneset I Rogaland. Johan Sverdrup får allerede strøm fra land, og har derfor CO2-utslipp under 0,7 kilo per produsert oljefat. Det under 5% av verdens gjennomsnitt for oljeproduksjon. Den nye kabelen forsyner den nye plattformen og nabofeltene på Utsirahøyden. Plattformen ca. 25 000 tonn. Det installeres I ett løft med Pioneer Spirit. Utrolig lettet og glad. Det har vært en fornøyelse å samarbeide med All Seas, med alle på plattformen og alle på land, og ikke minst Equinor-teamet som her ombord. Pioneering Spirit har installert 4 av de 5 plattformene på feltet. Også riggen som borer de totalt 17 havbunnsbrønnene har vært på Johan Sverdrup-feltet før. Den riggen her var jo også den riggen som boret fase 1, Deep Sea Atlantic. Og vi drar stor nytte av å ha akkurat samme riggen til å bore disse brønnene. For det enormt mye erfaring og kunnskap som da tatt over til dette prosjektet. Brønnene som vi borer, de veldig like. Og det jo en kjensgjerning at du blir god for det du øver på. Og den gjengen bak meg, de utrolig god. Og derfor så leverer den riggen veldig effektive boreoperasjoner. Men ikke minst veldig sikre operasjoner. Sikkerhet også et av hovedargumentene for å ta I bruk nye digitale verktøy på det nye feltet. Johan Sverdrup et digitalt flaggskip. Vi har tatt I bruk ny teknologi helt fra undergrunnen opp til plattformen og opp I lufta. Når operatørene har med iPad I felt, blir arbeidsdagen mer effektiv, og fiber I brønnene kan bidra til optimalisert drift. Flygende droner gjør inspeksjoner, mens gående og svømmende droner testes ut. Grunnen til at vi tar I bruk dette for å forbedre sikkerheten, og vi skal jobbe tryggere. I tillegg så vil de undervannsdronene, som vi kan fjernstyre fra land, erstatte bruk av fartøy på feltet for enkle jobber, noe som gjør at vi kan redusere utslippet på sokkelen. I havet har det vært hektisk innspurt og vanlig produksjon hånd I hånd. Ja, det har vært travelt. De siste årene så har vi startet fase 1 av Johan Sverdrup-produksjonen, samtidig som vi har drevet og jobbet knallhardt med å få på plass fase 2 og bygge en hel plattform til. Så det har vært over 800 mennesker samtidig på Johan Sverdrup, og det har vært stor aktivitet både på dag og på natt. Men mest av alt så har det vært inspirerende, lærerikt og selvfølgelig veldig, veldig gøy. Med fase 2 I drift vil feltet produsere 720 000 fat per dag. Og studier pågår for å øke produksjonen ytterligere. Det nesten en tredjedel av all produksjon på norsk sokkel. Johan Sverdrup jo et stort stykke av det norske oljeeventyret. Det estimert at Johan Sverdrup vil bidra med 900 milliarder kroner til statskassa. Men feltet også svært viktig for Europa.
Vi jo I en veldig alvorlig og spesiell situasjon I Europa for øyeblikket. Og jeg tenker det har blitt enda mer tydelig hvor viktig oppgaven til både Equinor og selvfølgelig Johan Sverdrup for å sikre energitrygghet I hele Europa. Ja, det ikke vanskelig å være veldig stolt når man jobber på Johan Sverdrup. Men jeg har lyst til å nevne to ting. Og det første, det de utrolig fine medarbeiderne som jobber her. Flinke, dyktige fagfolk som står på hver eneste dag, både for å produsere olje, men også for å levere et stort prosjekt. Og I tillegg, vi bidrar stort til den norske velferdsstaten.